Hei, jeg står her med Trond, jeg er også kalt Runken. Vi er veldig spent på hvorfor blir du kalt Runken, Trond? Prat med Peder. Aha, ja. Ja, da har vi faktisk fått tak i Peder, så vi lurer på hvorfor Trond blir kalt Runken. Nei, det har seg det at vi jobbet jo sammen på Lillestrøm bilskade, og han kom litt for sent på jobben. Han var jævla trøtt den morgenen. Så sier han som så at han hadde ikke sovet hele natta, for naboen hadde lidet og hatt seg så jævlig i naboleiligheten. Da måtte jeg bare si det at, har du ligget runka nå, Trond, hele natta har hørt disse lydene? Så bare ble jeg rødmann litt, da, så tenkte jeg, da får vi bare kalle for Trond Runk, men så ble det litt for dumt, og da fikk vi bare navnet Runken, det passet mye bedre. Så det kan faktisk hende at det gikk litt troll i ordet at du hadde gjort det. Jeg tror nok han dro litt, for han var ganske sliten, han gjorde ikke så mye den arbeidsdagen. Ok, da har vi fått enkel forklaring på det, takk skal du ha. Her er vi med Gatebils egen Bo. Ukas Hall of Fame i Gatebil Magazine. Kan vi være med i Hall of Shame, tror du? Det tror jeg lett vi hadde taklet, Bjørn. Hva er det ble kalt i Gatebil Magazine? Jeg husker faen ikke. Asbjørnsen og Bo, var det gøy? Ja, det var det, ja. Asbjørnsen og Bo, ja. Blant annet. Målbo. Det er faktisk en historie til om Runken, og dette er kanskje en helt annen historie, så vi har fått tak i Henrik Horsens i Gatebil. Det som er greia er at Pederen og Runken jobbet sammen før. Runken var læregutt der hvor Pederen jobber, og så fant han støtt på stadig noen sånne jævla flekker på dass, og grisete blader, og ja, og det da liksom ble alle læregutta mistenkt, for det var nye læregutter, eller to stykker. Det var Trond og en jente. Og hun i læregutten, jenta altså, i lærerjenta. Hun kunne jo ikke være, og de andre gutta hadde jobbet der i 25 år, så det var jo ikke dem. Og de flekkene på veggen hadde lå liksom litt i kortet av Trond, eller Runken, som vi kjenner det som. Kanskje hadde skylda henne. Sykkelen er 170, han skjønner, så står den ved siden av. Se her da! Det er nordmenn, du skjønner! Eller for eksempel å stå på sykkelen her også. Skjønne da, der oppe, ja. Oh, my God.
Oh,